Hei, hei. Da skal vi se på et morsomt prosjekt her, som er dommeroppsett for Fåberg fotballklubb. Og her har vi en liste over kampene som Fåberg skal spille. Det er en litt jukseliste, så det er nok ikke dette Fåberg skal holde på med utover sommeren. Kampene, de fyller de ut selv. Og da er det sånn at de grønne feltene her, de er skrivbare, og de lyseblå feltene, de er automatiske. De kan vi ikke gjøre noe med. Så har vi en dommerliste, og de har ufattelig kule dommere på Fåberg fotball, ser du. Og da er det sånn at disse dommerne, når de skal fordeles, så må vi vite hvilke lag de tilhører. Fordi de kan jo ikke dømme kamper når de spiller selv. Så da har vi hentet informasjon fra fotball.no. Så hvis jeg går hit nå og prøver å kjøre dommeroppsett, så sier han at han mangler rundeoppsett for gutter 16. Så ja, det er ikke ok. Da går jeg til... Da vil jeg velge Fåberg fotball her, og så har jeg gutter 16, og se på terminlisten, og så klikker jeg på last ned til Excel, klikker jeg på den, og så bare markerer jeg den her, og så går jeg tilbake igjen til... den gutter 16 her, og høyreklikker og limer inn. Sånn. Nå har vi det vi trenger. Da kan jeg gå tilbake igjen til dommeroppsett. Kan jo lagre litt her, så vi har gjort det. Og nå, så klikker jeg på dommeroppsett. Da ser du han begynner å jobbe desperat. Og da kan du se nede i hjørnet her hvor mange kamper som gjenstår. Så det den gjør nå er at den begynner på et tilfeldig sted i dommerlista. Og så jobber den seg gjennom dommerlista gang på gang og finner kamper som denne dommeren kan spille. Og passer også på da at dommeren ikke blir satt til å dømme flere kamper på en dag. Sånn, det tok jo noen sekunder, og da kan du se nede i hjørnet her at programmet gjorde 7881 forsøk, og det var to kamper som ikke kunne tildeles dommer. Det er altså for mange kamper på 14.6. og 15.6. til at dette kan løses. Men 98 av 100 var ikke så gærent. Det jeg selvfølgelig kan gjøre er at jeg kan gå inn i dommerlisten og si at vi har en fyr her fra Jenter 15. Kjetilin heter hun. Sånn. Og så går jeg til dommeroppsett igjen. Når jeg klikker på den nå, så sier han at jeg har satt opp dommere på 98 kamper. Vil du bare sette på dommere på nye kamper? Sier jeg ja. Og da brukte han 726 forsøk på det. Før han skjønte hvordan han skulle løse oppgaven. Men da ble Kjetilin satt inn på de to resterende kampene. Hvis jeg ser på dommerlisten nå, så ser du at det er to dommere som har fått få kamper. Og det er fordi de har bedt om redusert dømming, og for på Fåberg så betyr det maks to kamper. Ellers så er antall kamper demokratisk fordelt. Det er det hele. Det er en ganske morsom oppgave, så takk for det til Fåberg fotball.
Så hvis du er interessert i å gjøre dommeroppsettet på en litt morsommere måte, så ta gjerne kontakt med meg.